Altså, Bjølsen-historien, den jo lang. Og den startet vel egentlig en gang midt på 70-tallet. Det var da det begynte, og da bodde alle folka i bandet, bodde på Bjølsen. Bjølsen Valsemølle var jo et børsnotert firma litt oppe i gata, og det navnet var jo litt kult egentlig. Jeg var litt inne på sånne amerikanske navn på band på den tida som hadde et eller annet med noen sånne, ja, firmaer å gjøre. Pacific Gas and Electric, for eksempel. Ut fra det så var Bjølsen et veldig bra navn, så det tok vi. Så da vi på en måte i gang igjen med en ny skive. Den som har vært med lengst jo Leif Ottesen. Han har jo spilt gitar med oss siden han var en 18-19-åring. Og han spiller fortsatt gitar. Så det Thor Hauge som slår trommer. Lars Aas Hansen på bass. Vår nye keyboardspiller, Endre Kristiansen. Og til slutt meg, som synger og harver lyst på den der Rickenbacker 12-strengeren min til alles store glede. Når det gjelder albumet og låter, så jo 12 nye låter. Vi har foreløpig hatt to singler ute. Første var jo sangen som heter Har ei tante. Har ei tante i Norbygata, hun har utsikt dit moskeen står. Hun har levd mellom Grønland og Tøyen i mer enn 95 år. Og bakgrunnen for Har ei tante-låta var jo det at jeg en gang var på besøk, og tante forteller at nå skal du høre, Trond, at det må jeg bare fortelle deg, fordi at jeg har en veldig hyggelig hjemmesykepleier fra Somalia som kommer her hver morgen med pillebrettet mitt, passer på at jeg får det. Og han er bare så koselig. Vi snakker en masse, og han smiler og er blid. Så forteller han unga sine. Og vet du hva, Trond? De unga, vet du. Du vet jo hva de gjør. De spiller fotball på Vålerenga. Ingenting her for alltid. Noen kommer, andre skal dra. Det finnes så mye vakkert å ta tak i. Unga spiller fotball på Vålerenga. Unga spiller fotball på Vålerenga. Unga spiller fotball på Vålerenga. Det andre vi må ha da jo en produsent. Og det jo også en litt en annen historie, fordi der har vi jo Martin Abrahamsen, som på en måte har vært vår lydmann litt på Herr Nilsen, som vi har pratet med sånn litt oppover, som egentlig har lufta en del ideer rundt hvordan Bjølsen kunne lyde. Så jeg tar kontakt med han og snakker med han, og Martin synes dette et spennende prosjekt og vil veldig gjerne være med og ta produsentansvaret. Vi har jo denne gangen på en måte jobbet med et helt produksjonsteam, da. Både Martin mer som hovedprodusent og ikke minst gamle Per Sveinsson som medprodusent og lydtekniker har jo vært en kjempeopptur. Thor Lønning Årestad som har vært med både som litt tekniker og produsent. Veldig bra å ha et sånt firma som har på en måte tatt hele pakka. Det litt fint. Denne gangen valgte vi å gå en litt annen vei. Lars Aas Hansen i Bjølsen har jo han er jo nærmest en odelsgutt fra skogbygda oppi enda lenger opp på Vormsund. Og han har en gård, faren hans har en gård med en svær låve hvor vi har drevet og øvd litt, og tanken var vel da etter hvert da. Kanskje vi kan spille ned på låven? Og det gjorde vi rett og slett. Vi tok med oss hele Eufonis opptaksutstyr opp der og spilte inn de grunnleggende delene av plata der oppe på loven.
Jeg tenker litt sånn i forhold til låter og sånt. Det en del sanger her som jeg føler litt... Altså, jeg jo ikke noen unge mann lenger, og det en del greier som går på at livet på en måte har en slags stopp og en begrensning. En ting at vi mistet Martin, andre ting at på det, akkurat på det tidspunktet der, så var det flere veldig nære venner som døde. Og det klart, når du får det servert, så begynner du å tenke litt i forhold til ditt eget liv og hvor gammel du har blitt, og at livet har en ende, altså. Så det jo tekster her som går litt på død, på at livet ikke varer evig. Kanskje ikke det mest oppløftende tema for folk, men det kanskje ikke påtrengende på den plata heller, men det der, jeg merker det. Og på denne plata jo også en minnelåt til Martin Aune, en sang som heter Tias Elv. Og den sangen vel så å si spilt live i alt som der. Den gjorde vi i studio, og den stemningen som på en måte vi fikk det der, ble så bra at der har vi beholdt alt sammen. Nå har du kommet hit, hvor veien ender. Nå du der, hvor reisa slutt. Og vi skal holde deg i våre hender, støtte deg når du legger ut. Når du flyter vekk på den blanke elva som speiler skyenes flukt. Ta ansiktene våre med deg i det klare vannet. Nå som din tilmålte tid brukt. Når du møter tida selv, nådeløs og strid, da skal du legge deg ned for å hvile, ikke leve på overtid. Sol på vinterens første snø, som en sang til datteren min og svigersønnen min, og ikke minst lille barnebarnet mitt, Trygve Storm. Og det en sang om familiegjenforening, om kjærlighet over landegrenser. Du har et sår å leve med, etter han som måtte reise, hvile løst av sted. Jeg ser ringen på din finger, jeg hører latter når du ringer til et helt annet land, til han som din mann. Vi har jo på en måte brukt litt folk utenifra. Mona Bøkkelund har vært med og sunget, koret opp mange låter. Det har jo løftet det veldig. Ikke minst den sangen hun gjør på titelsporet Kong Gunther, synes jeg personlig kjempebra, og har gjort den låta veldig fin. Vi hadde med Terje Kinn på banjo, på låta Strømsveien 12. Han spiller også litt mandolin. Cornelius Hals også med og spiller fele på to låter. Dette har løftet det litt, synes jeg.
for å få låtene fra mine litt sånn rå låtskisser og over i de arrangerte ferdige produktene, så måtte jeg ha med noe som kunne hjelpe Are litt, og da brukte vi Thomas Nessai fra Blackbirds. Han og jeg hadde en del kvelder hvor vi satt og Are litt, så da fikk vi på en måte de skissene litt mer ferdig. Resten av formen fant jo egentlig låtene i, under selve innspillingen der oppe på loven. Single 2 var jo Kong Winter. Den ble egentlig født gjennom en litt sånn tyngre prosess. Jeg og Thomas hadde jo arrangert låta, på en måte hadde en idé hvordan den skulle være. Men da vi kom i studio, så var vel egentlig den siste låta vi spilte inn, og den satt ganske langt inne. Fant liksom ikke helt gruve på den. Jeg husker trommeslager Thor la den til et sånt altså halvtempo som ikke funket. Og Leif, med sin evige optimisme, ville veldig fort hive den låta på søppelkassa og syntes dette var jævlig dårlig. Men så kom det vel noe råd fra produksjonsteamet om at kanskje det gikk an å prøve å spille den dobbelt så fort. Og bang, der var låta på plass. Da ble det Kong Winter som ble titelsporet. Og denne gangen, så det er jo en del av denne plateprosessen her, da. Vi har nemlig hentet inn en del sponsorpenger. Det er en del folk som har gått inn og vært med på å betale dette her. En del Bjølsen-supporter. Uten det hadde vel egentlig ikke denne plata blitt til i det hele tatt. Så all ære til det. Sola lysere innover landet faller det snø. Jeg løfter mitt slitne ansikt. Jeg går ned på mine knær. Nå er vinter kommet. Nå er Kong Winter her. Kong Winter må laves video til. Og her måtte vi da hente inn flinke folk. Vi hadde jo Thor Lønning Årestad i produksjonsteamet, og hans firma Thor Foto, og han brakte også inn Signe Karserud og Nextfilm. Så da ble det videofilming denne gangen, dypt i Oslos gater, nederst på Grünerløkka utenfor Blå, en helvetes kald og sur vinterkveld. Og det er en veldig god og fin stemning i den videoen, den har blitt veldig bra. Faller det snø, jeg løfter mitt slitne ansikt. Jeg går ned på mine knær. Nå er vinter kommet, nå er kom vinter her. Himmel skal bleike, sola lysere. Jeg synes at vi har på en måte klart å reise oss på alle måter, både med musikken, produksjonen, alt sammen, og det har blitt en innmari fin plate. Det er oppsummeringen, rett og slett.